Hallo. Hallo. Hei. Hei. Så kult show dere hadde. Det var veldig morsomt å se på. Takk. Ja, det var spesielt morsomt når du lot som den greia satt fast i det. Det var skikkelig gøy. Veldig kult. Vi ses senere. Yes. Ja. Ha det. Ha det bra. Han sa at jeg var morsom. Hvem av dem var det? Markus. Nei, det var Martinus. Er du sikker?